Bibelen er full av historier og løfter. Nesten som en blanding av de beste bøkene du vet om, og brev fra noen som er glad i deg, på en måte. Bare at dette er helt spesielt, siden disse historiene og løftene er fra Gud. Kanskje er din bibel forskjellig fra andre på utsiden, men det er greit, for de er jo like inni. Men det er jo ikke sånn at Gud tok en kulepenn og begynte å skrive, eller skrev på Mac-en, og i alle fall skrev han ikke hele bibelen på SMS og sendte den til trykking. Nei, i stedet for fortalte Gud til mange folk det han ville si, og så skrev de det ned. I Bibelen er det historier om fantastiske ting Gud gjorde for mange tusen år siden, og det er løfter der som Gud vil du skal vite om. Og Gud gjorde dette for din skyld, for at du kan bli bedre kjent med han og det han har lovet. For du er verdifull.